väldigt lite ström igen. Det här må gå väldigt fort, eller så kommer kameran till att dö ut och jag är dömd. Hej allesammans, Ellen här. Och idag är videon där alla har väntat på. Här är nämligen del 1 av spörsmålsrunden. Yes! Så för ett par dagar sedan så la jag ut ett bild på Instagram där jag spurte, vad vill ni spöra mig om? Kommentera under och låt mig veta det. Och det kommenterade jag. Jag har över nu när jag filmar den videon här så har jag över 300 kommentarer. Det är sjukt mycket. Så ja. Jag tror egentligen bara sätter igång. Låt oss starta. Love Mac och Love Mac och Tinus. Hur var det att stå i Spektrum? Det var jättekul att stå i Spektrum. Det är ju något som jag aldrig har upplevt för att stå för så många människor och det var bara så otroligt gøy. Och när jag var där så var det bara sån, jag var inte nervös i det hela, jag bara hade det gøy och var helt bara sån. Marcus_Martinius_M frågar, liker du Marcus och Martinius sina sånger? Jag har hört så väldigt många av dem egentligen, för att vara helt ärlig. Sorry. Men det jag hört är grejer det. Lasse SW frågar, hur länge har du sjungit? Jag har sjungit så länge jag kan huska. Det är inte roligt att sjunga, jag har alltid älskat att sjunga. Så Audun Dalen Konnerud spør, hva er din favorittartist? Min favorittartist det er Demi Lovato, hun er også min forbilde. Rett og slett fordi hun er seg selv 100% og er helt ekte. Unnskyld hvis jeg sier noen navn er feil forresten. Lill Kirstens Diamant. Skal du ha konsert i Farsund noen gang? Jeg vet ikke. Kanskje? Idunsen spør, har du noen dyr? Ja, jeg har en hund, en chihuahua, så liten, så lav, som gifter hele tiden. Hun heter Abby, og hun er kjempesøt, og jeg er veldig glad i henne. Marie Spam spør, hvis du hadde fått 10 000 kroner, hva ville du bruke dem på? Jeg ville gitt halvparten til veldedighet, og tatt halvparten til sparing til utdannelse. Simge Privat spør, har du noen søsken? Jeg har en storsøster og en storebror. Storesøsteren min er 18, og storebroren min er 8-10. Lena Kristin Voje spør, hvordan fant dere opp sangen som dere lagde selv på MGP Junior? MGP Junior, vi gleder oss, det blir så stort. Kjenner varmen bre i kroppen, vi er dem som når til toppen. MGP, vi får se. Den sangen satt vi rett og slett bare ned og skrev, fordi vi elsker å skrive sanger, vi elsker å uttrykke oss, og dermed bare skrev vi sangen. Og hjertene våre sammen, skapte et samhold. Ayan understrek Justin Bieber understrek spør, hvorfor er du så fin og rød på håret? 1. Takk. 2. Jeg ble født sånn. Nela Super spør, er hårfargen din ekte eller farger du håret? Jeg har aldri farget hår i hele mitt liv, og kommer antageligvis ikke til å gjøre det. Ekte vare, folkens. Ekte vare. Idunsen spør, hva slags julekalender har du? Jeg har ikke julekalender i år. Jenny Sverden spør, øyevipper som fingre, eller fingre som øyevipper? Jeg ville vel valgt øyevipper som fingre. Fordi fingre som øyevipper. Jenny Sverden spør, hva ønsker du deg til jul? Jeg ønsker meg fred på jord. Og snø. Vær så snill, gi meg snø. Så jeg har liksom ikke noe sånn, åh, det ønsker jeg meg skikkelig! Jeg blir glad for alt jeg får. Uansett om det er en tegning, om det er noe stort og dyrt, eller om det er noen fine ord, et dikt. En sang. Nei, jeg blir glad for alt. Sanna understrekt 350 spør, er du sammen med Liam? Nei, vi er ikke sammen. Vi er bestevenner, vi er ikke sammen. Privat, punktum, understrekt, punktum, flersjo spør, hva er du redd for? Edderkopper og småkryp. Jeg er redd for at de skal spise meg. Ok, så det var del 1. Jeg håper dere likte det og fikk svar på dere ville. Hvis du fikk svar på noe som du lurte på, trykk på tommelopp-knappen. Og hvis du har noen ønsker til fremtidige videoer, kommenter der nede. Og er du ny på kanalen, så kan du gjerne trykke på abonnementknappen. Yes, med det så sier jeg hei!